husker, han indstillte på Borgsvær. Justere vinduene, ikke sant, opp og ned på skruene, når du monterer de, at det bare har dukt det ned og har fått den smellen i speilet, ikke sant. Se på de målene. Om 1,3 kilometer, ta avkjøring 19 på høyre hånd mot stasjon Nikolaska, svings og venstre. Ta avkjøring 19 på høyre hånd mot stasjon Nikolaska, svings og venstre. Hvor er den der? Nei, jeg kommer vel nå feltet. Det var litt vanskelig å se. Dårlig lys. Sving venstre på Sjukemarvei, sving så høyre. Sving venstre. Nå er vi vel i plass her. Midt ut i ingenting. Kjørte om natta i Spania, så havna vi inn på en sånn skikkelig, var nesten ikke kallet det, vei. Mm. GPS-en sa det, ikke sant? Og jeg kunne ikke forstå noen ting, så vi stoppte. Tog i lommelykter, og så kikket, så jeg vei, jeg gikk rett oppenfor, vi var nedfor.